Og her sitter Dag Oskar oppe i bransjen og strekker beina og roer deg ned litt, Dag. Hva er det dere driver med nå på her inne? Nå har vi vært i møte med Nasjonale Festningsverk da, i hele dag, og snakket om et prosjekt som heter Sjefssjaluppen. Det er et prosjekt, et undervisningsopplegg, som tar utgangspunkt i Fredriksværn Verft som læringsarena for barn, ungdom, og for den saks skyld også kunnskapstørstige voksne. Det prosjektet går ut på å bygge to replikar, altså eksakte kopier av det som vi kaller for sjefssjaluppen. Det er på en måte altså landgangsfartøy til sjefen ombord i et krigsskip, altså et datidens krigsskip. Nå snakker vi da tilbake til begynnelsen av 1800-tallet. Den hang bak på hekken som er en slags hekkjolle. Det er et rofartøy i størrelsesorden sånn størrelsesorden sjekte, stavernsjekte, ikke sant, på 21-22 fot. Men den er tverr bak, den har altså et akterspeil, så det er jo litt mer plass i denne vanlige sjekten. Altså det er plass til 10 mann om årene, det er 5 par årer, og så er det 2 master. Så det er jo, dette er jo et rofartøy som du må regne med kan ro relativt fort, altså. Men på begynnelsen av 1800-tallet, da hadde vi briggen Pelikan som patrullerte her ute av skjæra. Ja, den ble jo tatt den av kanonbåtflotilien utenfor Helgeroa. Det var i oktober-november 1807, vel? Så da havna den i skikkelig uføre på utsida her. Hadde en brittisk brigg som mista vinden litt høyt opp under kysten, og da er du solgt, vet du, når du kommer rotæra opp i de farvannene her, og du får en kanonbåtflotilje bestående av 16-17 kanonjoller med en 24 punds kanon i hekken. Det vil si at den har et kaliber av kule på ca. 12 kilo, og med en treffprosent da, som vi vet fra den tida, på ca. 25%, mot en brittisk brig, så er det liksom fire kuler så har du treffet i. Men det var ikke den båttypen der som var med i Helgeroafjorden? Det er ikke. Dette her er rett og slett et landgangsfartøy som sjefen bruker for å komme i land fra båten, til og fra land. For at altså krigsskip på denne tida, og seilskip for øvrig, de klappet jo aldri til kai. De ble jo liggende for anker i havna, ikke sant? Og så måtte ro de der 100 meterne inn til landa. Det er det rofartøyet der vi snakker om. Og dette er et sånt undervisningsopplegg da, som skal ta utgangspunkt i selvfølgelig Fredriksværn Verft, men, og den tradisjon, håndverkstradisjon som ligger her i alle de håndverka som var på verft her. Men også regionen har vi liksom en overbygning for. Altså at vi ligger i et område med en fantastisk geologi, ikke sant? Jeg tenker på geoparken. Så har du vikingskipstradisjonen i Søndre Vestfold. Du har koldinasjer, du har grevskapet, du har los, fyrvesenet, redningsselskapet. Altså alle disse tingene som er en selvsagt ting av vår kulturelle identitet, det er det de skal på en måte lære noe om. Og det begynner nå til mandag? Ja, det har vi. Det skal vi ha et kickoff på mandag. Ja. Det må jo. Og da kan hvem som helst komme og se og klappe. Ja, det er jo invitert da. De som har vært med som leverer håndverk og materialer, og de som har sponset og sånn, en del myndighetspersoner som sitter i offentlig forvaltning og sånn, som er viktig for oss i Stiftelsen Orlovsbryggen Fredriksværn. For det er klart, dette sjefssjaluppprosjektet, det er et eget prosjekt. Det står selvstendig på sine egne bein. Men den kan jo ikke legge skjul på at det er en slags link da, en slags logisk link til moderprosjektet, altså Orlogsbriggen, som er et mye større prosjekt. Men det er altså ikke noe fast kobling mellom de, men det er en veldig naturlig anknytning til det. Sånn at dette her vil jo være en prøvestein, kan du si, og noe som vi viser på en måte hva som ligger i denne slags type prosjekter da. For det vi ikke må tape av syne her, det er jo at dette her å utvikle både fritidsaktiviteter og sånn for barn og unge og undervisningsopplegg og sånn, og kall det opplevelser av attraksjoner da, den industri, den, hvis du kan kalle det for en type industri,
så er det den næringen som vokser hurtigst i Europa nå, og har gjort det de siste 5-6 år. Og det, den sysselsetter nærmere 2 ganger Norges befolkning i Europa, og omsetter for noe sånt som 350 milliarder euro i året. Og det skal dere ha i gang her inne? Ja, vi skal ikke ha i gang, men det skal være en del av det, kan du si. Det er en måte å tenke på, hvor du liksom setter et kulturobjekt i sentrum, ikke sant? Fredriksværn Verft. Altså den kompetansen som har ligget her ved verftet i flere hundre år faktisk, som er grunnlaget, ikke sant? For å bygge det maritime i Norge, og da tenker jeg på kunnskapen som skal til for å bygge et fyrvesen, kunnskapen som skal til for å bygge et sjøkartverk, for å lage et klasseselskap som kan kontrollere fartøyene våre, at de er riktig bygget og at de kan forsikres, ikke sant? Altså type Veritas, skipskonstruksjon, altså det å utdanne båtbyggere rundt norskkysten til å kunne konstruere skip og bygge skip etter tegning, ikke båter, men skip. Den kompetansen, den har sitt arnested her på Fredriksværn Verft. Og det er ganske viktig, altså, at alle disse direktørene som satt for disse vesenene, da, som er på en måte ryggraden i den maritime infrastrukturen vår, de hadde sin utdannelse fra Fredriksværn Verft. Og det er veldig lite påaktet i norsk maritim historiefortelling. Du, da ønsker jeg lykke til. Ja. Takk for det.